I Norge så stiller de regionale traumesystemene konkrete krav til sykehusene som skal ta imot og behandle hardt skadde. I Helse Sør-Øst så er det Oslo universitetssykehus ved Ullevål som er det regionale traumesenteret og har ansvar for en befolkning på nærmere 2,8 millioner mennesker. Hvert år går det ca. 1500 såkalte traumalarmer ved Ullevål. Når pasienten kommer inn på traumestua, så står det et traumeteam klart og venter på den spesialutstyrte traumestua. Medlemmene av traumeteamet har helt konkrete oppgaver som de skal gjøre, og det finnes også konkrete krav til kompetanse og opplæring og trening for å få lov til å være med i traumeteamet. Det første som skjer er at alle pasientene blir tatt imot på en strukturert måte, hvor man skal avdekke eventuelle livstruende skader som man må behandle umiddelbart. Traumatologi er et teamarbeid, og god kommunikasjon rundt pasientens tilstand og såkalte fysiologi er helt essensielt. 5, kall perifert, blodtrykk 80 på 40. Alert takk. Ja. Ingen synlige skader. Alert takk. Ja. På 3, 1, 2, 3. Det står du underveis, har du noen innganger? Du har en gravende flom, høyre halvbøt. Og så sier du til å ikke be pennefonen. Pasienten har nakkeklage. Styrker har fri luftvei. Start samtidig. Trakea midtstilt. Trakea midtstilt. Thorax beveger seg symmetrisk. Symmetrisk bevegelse thorax. Nedsatt respirasjonslutt på venstre side. Vi får røntgen thorax. Ja, på røntgen thorax. Røntgen thorax om 3, 2, 1. Røntgen tatt. Noen ganger er det nødvendig med rask kirurgi eller annen behandling for å stoppe livstruende blødninger. Da flytter vi henne inn på intervensjon. Da går man ofte på en operasjonsstue, og på Ullevål så kan dette nå foregå vegg i vegg med traumestua. Her har vi en såkalt hybridstue, hvor man både kan gjøre operasjoner, samtidig som man også kan gjøre røntgenprosedyrer for å stoppe blødninger. Her inne på hybridstua fortsetter teamarbeidet. Anestesiteamet forbereder pasienten for operasjon, de innleder narkose, og de erstatter blodtapet med blod og andre væsker, mens kirurgiteamet forbereder seg til operasjonen for å stoppe blødningen. Røntgenteamet står klart for å kunne drive videre diagnostikk, eller såkalt intervensjonsbehandling for å stoppe blødningen, når tiden er inne for dette, dersom det er nødvendig. Alle operasjonsprosedyrer på hardt skadde pasienter skal gjøres raskt, og så fort som mulig. Dette er for å unngå at pasienten blir utsatt for unødvendig mye stress i form av lange operasjonstider. Dette medfører temperaturtap, blodtap osv. Målet er raskest mulig å komme til ytterligere diagnostikk dersom det er nødvendig, og til slutt inn på intensivavdelingen. Dersom det er behov for CT-undersøkelse, ligger CT-maskinen vegg i vegg med traumestua. Nesten alle traumepasienter ender med en tur innom CT-maskinen. Når pasienten er ferdig på operasjonsstua eller på CT-maskinen, trilles den videre inn til heisen og tas opp til tredje etasje, hvor intensivavdelingen står klar for å ta imot pasienten. Akutt indremedisinsk syke pasienter skal også tas imot av et behandlingsteam. Det er definerte kriterier for hvilke pasienter som skal tas imot av et team, fordi de har svikt i vitale funksjoner som luftvei, pusteevne eller sirkulasjon. Teamet står klart og venter på pasienten når ambulansen kommer med pasienten. Man gjør alltid her en strukturert gjennomgang og begynner med de viktigste tingene først, og håndterer livstruende tilstander fortløpende etter hvert som man finner det.